Hvordan skal du klare å gjøre din barnehage enda bedre? Det beste du kan gjøre, det er å styrke den staben du allerede har, ved å gi dem kunnskap, ideer, inspirasjon, slik at barnehagedagen blir bedre for dere alle. Se på denne første leksjonen som dreier seg om samlingsstunden, så vil dere kunne få fagkunnskap og ideer som nettopp gir dere en bedre barnehagedag. Nå skal vi snakke om noe av det morsomste vi gjør når vi jobber i barnehage, og det er nemlig samlingsstunden. Den er veldig viktig, og vi skal nå snakke litt om hvorfor det er så viktig med samlingsstund. Vi skal snakke litt om hvordan vi skal gjennomføre en samlingsstund, og så skal vi komme med litt råd og tips for hvordan vi forhåpentligvis kan lage en enda bedre og enda morsommere samlingsstund. Og det finnes jo ikke noe mer takknemlig publikum enn disse små barna som med iver og glød og ikke minst veldig nysgjerrige ønsker å vite mer, høre mer, bli fortalt mer. De er så nysgjerrige og vitebegjærlige, og da gjelder det å gjøre denne lille samlingsstunden til en spennende opplevelse. Og da for eksempel å ha en slik spennende boks og spørre om hva som er oppi her i dag. Og så kan vi åpne, og så kan vi se hva som er oppi her i dag. Her er det, se her. Hva er det oppi her? Hva er det som er oppi der? Hva kan vi titte her? Neimen! Hva er det som er oppi? Neimen! Hva er det som er oppi? Personlig så synes jeg samlingsstund er noe av det viktigste og noe av det morsomste med å jobbe i barnehage. Og da bruker vi denne kanskje en liten halvtime til å samle barna. Og hva gjør så en samlingsstund så viktig? Hva er det en samlingsstund gjør, og hvorfor skal vi ha samlingsstund? For det første, det styrker fellesskapsfølelsen. Det styrker det at vi er en gruppe som hører sammen, og da gjerne den avdelingen barnet går i. Og det å få samlet alle sammen i et rom og til en samling, en samlingsstund, gjør at man får en vi-følelse. Og barna, de er veldig opptatt i hvilken avdeling de går i, hvilken barnehage de går i, og hvem de går sammen med. Så vis dem den oppmerksomheten, snakk om oss og vi, og hva vi skal gjøre i dag, så styrker det veldig vi-følelse. Og da er det viktig at du viser at du ser alle barna og hvert enkelt barn. For nummer to med en samlingsstund er at det styrker jeg-følelsen. Det at jeg er en del av en gruppe. Det at jeg deltar i dette fellesskapet. Vi er ganske mange, men jeg blir ikke glemt. Derfor er det viktig når du holder på med samlingsstunden at du for eksempel teller barna, og da tar på hvert enkelt barn, kanskje sier navnet til hvert enkelt barn, så barnet opplever at det blir sett i denne store gruppen. Da har vi hvem som er her i dag da. Skal vi telle 7 barn? Og så er det Ias. Og så er det Emil. Og så er det Mila. Og så er det Vetle. Og så er det Line. Og så er det Jona. Og så er det Arian. Da var alle barna her. Så da har vi styrket vi-følelsen, og vi har styrket jeg-følelsen. Og det at barna selv kan bidra med ting i samlingsstunden, det er litt skummelt å tørre å snakke og åpne munnen og tørre å si noe, eller kanskje være med å synge. Men da må vi hjelpe barna til å prøve forsiktig å lirke ut litt fra dem, slik at de er med på å bidra. En god idé, det er hamedagen.
En dag i uken hvor barna har lov til å ha med en ting som de synes er veldig spesielt for dem, og så kan de ta med frem og vise for de andre barna. Og de litt større barna, de kan være flinke med god hjelp fra den som har samlingsstunden til å fortelle om hva barna har med seg, hva bamsen heter, hvordan leken virker, hvordan type bil man har med seg. Men bare det at barnet klarer å lirke frem og få frem noe foran, skal vi kalle det en forsamling, så gir det en veldig sterk jeg-følelse, vi-følelse og styrker selvtilliten. Og for de som synes dette er for skummelt, så enten så kan de jo bare slippe, eller så kan de sitte på fanget ditt, og så kan du prate og fortelle om den tingen mens du har barnet på fanget. Og bare det gir barnet en veldig sterk jeg-følelse i en felles vi-forsamling. Fordelen med samlingsstund er så mange at jeg har laget meg en huskeliste her for at jeg skal få med alle de momentene som gjør at samlingsstund er så viktig å ha, og gjerne og helst hver eneste dag. Det skaper en trygghet, trygge rammer, barna vet hva som skjer. Det er underholdende, dette kan man gjøre spennende, barna gleder seg til samlingsstunden. Ofte setter de seg ned en god stund før samlingsstunden, for de er helt klare og venter i spenning på hva som skal skje. Og så er det en flott måte å utvikle språket ved at barna hører på deg, ved at du snakker og de får sjansen til å snakke. Vi formidler kunnskap, vi kan fortelle om natur, dyr, ting som skjer, det å være venner og lignende. Og så er vi så heldige at vi kan være kulturbærere. Og så er det en flott måte å trene konsentrasjonen, holde fokus. Og det gjør vi blant annet ved at vi vekker deres interesse. Og så stimulerer vi fantasien, og så vekker vi empati blant barna. Så la oss ta for oss disse punktene og se på hvordan dette er med på å gjøre samlingsstunden bedre, og hvordan du kan gjøre samlingsstunden bedre. Som regel så bør man ha samlingsstund til faste tider. Det er to hovedgrunner til det. For det første så gir det barna rutiner, men det andre som er viktig, at foreldrene vet når det er samlingsstund, slik at de ikke leverer barna midt i samlingsstunden. For hvis de leverer barna midt i samlingsstunden, så forstyrrer det når du endelig har fått samlet alle barna rundt deg, og så kommer det en bak døra bak deg, så blir det veldig forvirring, og alle skal titte, og det barnet stakkars som kommer, det skal klemme og vinke og si ha det bra, vil helst gå bort til vinduet og vinke til mamma eller pappa før de går. Så dette er veldig forstyrrende. Så ha fast tidspunkt. Vi pleier å ha 9:30 til 10, og da sier vi til foreldrene at prøv å unngå å levere barnet akkurat da. Samlingsstunden skal være underholdende. Det skal være morsomt å være til stede på samlingsstunden, og barna er ikke veldig kravstore. Og du trenger ikke å være noe showman for å holde dette gående. Men å vise et engasjement, det er viktig å vite at du også er interessert i det du har tenkt til å fortelle, eller det du har tenkt til å gjøre. Da smitter det over på barna. Og det er utrolig hvor takknemlig publikum dette er, for de blir veldig fort engasjert, trigget til å ville være med på det du viser, bare du sier oi og hva og så spennende, og ser på barna og holder kontakten med barna. Og jeg, i hvert fall med de minste, har et helt, jeg vil kalle det nesten et dustetriks, som de setter stor pris på, og det er å ha en ball på hodet og telle til tre, til stor jubel, gang på gang, nesten dag etter dag i lengre tid. Og så ta ball. 1, 2, 3!
1, 2, 3! Hvis du er enig at det å styrke kunnskapsnivået til dine ansatte er riktig vei å gå, og du likte det du nettopp så, så kan du jo sjekke ut nettsiden bedrebarnehage.no.